Birker Bjarnasons... Nei, unnskyld. Brynjar Bjarnason sin plass I på laget til Kenneth Okken. Vi sa vi de som startet mot Sarpsborg 8 for en uke siden. Torgeir Børven inn I sin første kamp fra start for Odd. Bra ball fra Onsrud til Mava. Kan legge tilbake til Kongsro. Gjør også det, Vegard Kongsro. Og der kommer avslutningen fra Ki. Flagget kommer. En offside I oppbyggingen, men det gode tendenser I det han kan angrepe. Klarer å krangle den med seg. Får ikke noe frispark. Kan han komme omstille. Stian Nilsen til off-keer. Og der kommer Gard Simenstad. Får avsluttet også. Vil ha et hjørnespark, Gard Simenstad. Tilbake til Norheim fra off-keer. Holder et visst balltempo. Så kommer det lange fra Skjølstad. Den presis også. Moses Mava får til en avslutning, men han under press der. Fikir. Bakai. Mava. Moses Mava klikker til. Det bra trøkk I skuddet. Fine detaljer, og bra avslutning, men den stryker stolpen. Ja, matchvinner. Det Simenstad. Chipper inn mot Kongsro, og stryker stolpen den også. De har vært nærmest handkamp. Sørås, støtte til Skjølstad. Ta med seg ballen forbi Ingebrigtsen, finner Mohamed Ofkir. Hans innlegg på Bakkerstø, og der sitter han foran kanonflagget her oppe. Snorre Strand Nilsens heading. Når vi ser på 16-meter-streken som markør, så ser det korrekt ut. Espen Rudd. Til Skjeldal får kjapt kontroll. Innlegget mot Ingebrigtsen, og det et meget godt angrep. Bra avslutning. Men Sandberg med den sekvensens prestasjon. Jørgensen. Den plukker Tobias Svensson opp. Børben prøver å finne sin posisjon. Men ballen ikke forbi Sandberg, som hindrer den ved første såpe. Sinjan bryter foran Ofkir. Svensen, Sheriff Sinjan blir med fram. Det betyr at det kan være huller bakover som HamKam kan utnytte. Fin ball fra Sørås til Moses Mava som avslutter I mål! Moses Mava! Fortsetter der han slapp I Haugesund! Der han treffsikker, der løpet meget godt timet. Passningen fra Sørås. Den perfekt, og avslutningen bort I det lengste hjørnet bak Peder Clausen. Tassus Svein til Philip Jørgensen. Og der Børven! Går I bakken, og da blåser Tore Hansen. Han I baklomma, og Fredrik Skjølstad blir sendt I dusjen. Her ser vi det. Jørgensen til Ingebrigtsen. Til Espen Rudd. Slås bak I feltet. Midtskogen. Feder I nettveggen. Bra med folk her, HamKam. I jakten på en 2-0-skåring. Måste du ta litt mer dybde. Så kom ballen inn fra Simenstad. Og Kongsrud får hodet på den. Den holdes I gang her. Norheim. Med innlegget. Clausen bokser, Jørgensen og I returrommet, Onsrud med bra treff. Det bra trøkker, men det rett på Clausen. Og da blåser Tore Hansen, der over. Første seier på Briskeby siden 20. mai. Moses Mava, matchvinner. Og de
kjempet med ryggen mot veggen de siste 15-20 minuttene. Han kan de sto distansen og tar